Da, folkens, sitter jeg her med vinneren av 1.10-klassen, Johanne Bøhaugen Evensen. Gratulerer! Tusen takk! Det var rått! Ja, det var veldig gøy. Hvordan føltes det å være der inne og bare naile store navn en etter en? Altså, det var veldig stort. Ja. Så, å komme inn der og at det gikk så bra, det var veldig gøy. Og du troet av det før du startet, liksom, at du tenkte at dette her kan jeg faktisk vinne? Nei, det var ikke best oppvarmingen, så det hadde jeg egentlig ikke noe. Så det var litt sånn overraskende ja, der inne? Ja, det var det. Har du med mange hester hit, eller? Nei, bare den ene. Det er ene? Mm. Ja, var det der forrige helg med den nå, eller? Nei, det var ikke. Ja, hvor er du kommet fra? Fra Sarpsborg. Står i Skjeberg. Skjeberg, hvilken klubb er du tilhører da? Sarpsborg. Sarpsborg Rideklubb. Og treneren her? Silje Hagen. Akkurat. Hun er stolt i dag. Hun var veldig fornøyd. Hun var fornøyd? Ja. Har du vært vant til å vinne med den hesten her, eller? Nei, det er første seier. Det er det? Så det var veldig stort da det var her. Hvilken type hest er det her da? Jeg sier at det er han eller hun. Det er en hund, ja. Det er en hund? Ja, ja, ok. Hvor gammel da? Hun er 11. Har du hatt den lenger? Litt over et år. Har du begynt å ridde en gang? Fått med hester i livet, eller? Ja, siden jeg var sånn 5-6. Ja. Er det mamma eller pappa som har noen kolleksjon, eller har du bare hoppet inn i hestesporten helt bra? Hoppet inn i det, ikke. Du har det? Ja, ingen av dem som hadde noe særlig peiling. Så... Hvordan har det vært da? Det har vært litt utfordrende, men ja. Det har jo gått seg til å blitt veldig bra. Er de her og heier, eller? Vi har klippet hår selv på heier. Ja, ok. Har du med, så de er ikke her som groom? Nei, det er kjæresten min. Ja, ah, ok. Ja, men det er hyggelig, da. Ja. Men den neste konkurransen nå, er det på lørdag, eller? Ja. Eller er det i morgen? Nei, det blir lørdag. Du har en 4-dag i morgen, mm. Og så er det lørdag. Ja. Hva tenker du om denne dagen da? Får jo bare gønne på i alt da, så jeg ser på at det går like bra. Du vet ikke, nå har du gjort det, sant? Altså, nå liksom bare tar du den siste og nailer den, så... Ja, det hadde jo vært veldig gøy. Ja? Ja, men du har kommet hit til Tønsberg internasjonal stemme, to stjerner og vinne. Ja. Det er kult. Ja, det er veldig... Den sløyfa varmer godt, og jeg kommer til å bli tatt godt vare på. Ja, den skal opp på rommet hjemme. Ja, det er bra. Du, tusen takk for at du tok turen din nå. Jo, tusen takk. Og lykke til på lørdag. Håper vi ser deg tilbake igjen i vinnerstolen. Ja, vi får håpe med det. Ja, vi heier i hvert fall.